Er klokka 12. Det var klokka var 12 og vi kommet. Tusen takk. Det du ser på nå, det siste dagen av de nordiske jakt- og villmarksdagene her på Elverum. Det nettavisa langs veien.no som produserer, og Vom og Hundemat sitt doggrønn det vi holder i fokus. Flere hundre mennesker har vært med hver eneste dag her og løpt med bikkjene sine. Og vi har også noen gjester da, og jegertvillingene, de selvskrevne her på jakt- og fiskedagene. Hva har dere sett for noe egentlig? Hva har dere fått med dere her? Nei, vi har fått med at det veldig mye folk og hunder her, spesielt i går når det var utstilling. Ja. Så nå det veldig trivelig og veldig mye flotte ting å se på her, ja. Som innebærer jakt og friluft. Ja. Med seg fra, eller altså det kom også to det vi kaller kollenhamstere her på Østlandet fra Nordreisa. Og kan du fortelle hvordan gikk det med de to der? Du må bare være forsiktig, han er større kar enn deg. Nei, jeg fikk noe det jeg kom, for det var veldig good på min. Og hun klarte jo, hun tok jo hele kake, hun fikk jo CK og reservesert og alt mulig. Det er utstillingen han snakker om. Var det utstillingen? Ja, ja, ja. Var det det? Ja, ja, ok. Jeg skjønte det var hunden han pratet om, han kalte han for Colin Hamster. Ja, hvis ikke det var oss. Hun tror det var oss. Nei, det var ikke dere egentlig. Det var hunden. To ekstra. Okay. Men hvordan var det å gå i utstillingen, bikkja di? Nei, jeg var jo veldig usikker, for jeg har jo ikke trent noe med den hunden der. Eller, ok, jeg har trent noe, jeg har trent 5 minutter hjemme før jeg kom hit. Ja. Så det var over all forventning at vi skulle få reserve, sasit og CK. Så det var artig. Helt rått, helt rått. Ja. Det vi også må spørre jentene om, det hva de planlegger utover høsten. Nå har det vært sommer og sol og fritid, og så kommer høsten. Hva skjer da? Nå starter vi innspilling av sesong 3 av Jegertvillingene allerede neste helg. Så vi kommer til å reise Norge rundt nå, frem til jul. Ja. Så vi har masse framfor oss, masse spennende ting. Ja. Ja. Før de skal ut og reise, så skal de være her på jakt- og fiskedagenes siste dag. Og i går så var det et voldsomt trøkk på dere med bilder og autografer og selfies og Snapchat. Hvordan takler dere dette? Altså, jeg takler det veldig fint med meg. Jeg merker... Jeg merker man blir litt sliten. Men det er veldig hyggelig, men det skal bli godt å komme hjem nå og bare være i skyggen. Ja, være litt i skyggen. Leke litt kjæreste og sånn. Ja. Ikke leke, det fikk ikke med meg. Veldig litt kjæreste og sånn. Veldig kjæreste. Ja. Det er koselig. Ja, det er veldig flott koselig. Mann. Flott mann, ja. Nydelig. Du har hilset på han. Ja, fantastisk gutt. Hva jeg synes? Ja. Jeg kan være den fineste. Det var en stødig kar, for å si det sånn. Så kjekk. Jeg tror du har mye godt i vente der, men jeg skal ikke gå for langt inn i det. Men vi har pratet om det før kameraet gikk på, men vi kan ta det etterpå igjen. Det vi ikke har snakket om i helt tatt, det hva jentene driver med i sommer. Og der har de masse taushetsbelagte greier, og de har skrevet kontrakter og store ting. Men kan du si litt om kjendisvarmen? Vi kan si at det var en stor opplevelse. En stor opplevelse. Ja, ellers har vi har munnkurv, så du får ikke en skit ut av oss. Nei. Og tror jeg har prøvd. Ja, det har du. Det er nødt ikke. Men for å jakte noe sånt, for dere selv har vært liksom de dere egentlig hjemme i Nordøsa? Ja, det gjør vi. Der får vi gjøre, ja, vi får være oss helt selv. Altså, vi jo helt selv hele tiden, men der får vi liksom være i fred og gjøre hva vi absolutt elsker overalt. Ja, vi er veldig flinke liksom bare til å lene oss tilbake og bare slappe av og gjøre det vi elsker. Ja. Mm. Men det jo så dårlig internett og dekning der oppe hos oss, så vi får jo være stort sett i fred. Det må være ute. Ja. Ja. Godt råd det å være ute. Skal du få med deg friluftstid? Nytt ikke å sitte inne og se på laptop da. Nei, håper jeg ute. Hva sa du? Alt håp er ute. Alt håp er ute. Ja. For de som sitter og veldig fan av dere, de er unge og eldre, og noen av dem synes godt at ikke har vært så veldig mye ute. Undertegnet har vært litt ute i sommer, men hva vi skal si til de helt, helt unge for at de skal få den gleden og entusiasmen og livspositiviteten som dere går og bærer på? Jeg tror egentlig bare å komme seg ut og oppleve det norsk natur har å by på. Det er jo så mye fint å se ute. Dyrelivet og de som er noe like å plukke bær og fiske og bare gå en fjelltur eller noe. Og ut og oppleve det. Bare å være ute. Ja, bare egentlig å være ute. Ja. Du trenger ikke å sette deg sånne store ambisjoner og mål med det første hvis du liksom ikke er helt vant til å være ute, tror jeg. Bare små liksom ambisjoner, eller ja. Og bare egentlig være ute og nyte og sette pris på det. Se hvor mange mygg du klarer å slå deg en kveld i stedet for å skyte en elefant første kvelden. Eksempel. Heller mygg. Ja. Mygg vi klarer å drepe. Hvordan var det, når var det kjent at dere hadde fått liksom den der sprøyta med friluftsliv og entusiasmen, gleden, positiviteten? Når var det den satt ordentlig tungt for første gang? Jeg tror det satt
gått ordentlig egentlig siden, kanskje for 50 centimeter siden. Det var, den kom veldig tidlig, gjorde det. Og han, pappa og mamma var veldig flinke å ta oss med ut i mark, og bare for en fisketur. Eller, og hvis de tok med oss ut, så var vi veldig flinke å skrike til oss ut. Johan var dritflink med sånn krokodilletår. Og. Jeg var ekspert. Hun brukte å skrike sånn i helgen, eller det var ordentlig skuespill. Ja, ja. Ja, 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 det, ja, ja. Så det også et tips til de unge. Ta bare og skrik hvis ikke foreldrene vil ta det. Bare press ut håret, bare øv dere på det. Bare tenk på noe trist, så kommer tårene. Du, nå skal jentene ut og lufte bikkje etterpå, og så skal vi snakke med dere mer etterpå. Takk for at dere stilte opp så lenge, og så er det noe dere siste hemmeligheten fra kjendisfarmen. Slipper vi en til, liten en? Nei. Nei, det var tyst der, ja. Det var helt tydelig. Takk for at dere kom. Vi ses etterpå. Ja, vi snakker. Takk, takk. Hva synes du sløyfa forresten? Skulle ha den røde på deg. Nei, det var ja. Ok, takk, takk, takk. Da skal vi slippe inn en jente som har vært med oss flere ganger under sendingen. Hun er fra Telemark, bor på Hedmark. Nei, hun, jo, hvor er du bor enn egentlig, Carmen? Jeg bor på Hedmark, jeg. Ja, du bor på Hedmark. Men jeg er fra Telemark. Vinje. Ja, fra Vinje i Telemark. Og på Hedmarken, der driver du noe som heter nordisk hunde... Kan vi gå litt nærmere her? Nordisk hundemassasjeskole. Skole. Ja. Hva går det ut på? Nei, det gjenger ut på at jeg lærer folk utdanner folk innenfor behandling, innenfor fysioterapi på hunden, egentlig. Ja, rehabilitering, massasje, anatomi, fysiologi. Ja. Nå skal vi snakke litt, det har vært en føljetong på disse sendingene, det er fingeren til Roy. Hva kan du si om den? Triggerfingeren til Roy. Triggerfingeren til Roy, var det? Ja. Nei, nå har vi behandlet flere dager med laser, og da må Roy fortelle meg hvordan er han her i dag. I dag har Roy ingen smerte, men fingeren den henger seg litt i... Fortsatt opp. Ja. Igjen. Men det er ikke smerte lenger. Du sa at du har smerte inn tidligere. Men nå er det ikke det. Nei. Og det vi må gjøre da, Roy, da må vi massere litt, for da er det seneskjeden. Sen henger seg litt opp i seneskjeden. Så da må vi ta litt hundemassasjeolje. Hundemassasjeolje. Fra Neo-produkter. Ja, er ikke det jeg alltid har sagt? Altså, vi menn blir jo behandlet som bikkjer. Ja, det gjør det. Ja. Men du slipper å stande på fire da, når jeg skal massere deg. Så vi er nødt til å massere opp nå, den stivheten. Det som er bra at smerten er borte, betennelsen er borte, det er bra. Da betyr det at det har med fengende effekt. For først så blir det litt vondt, og så blir det bære, ikke sant? Ja. Men hva er forskjellen på en mann eller et menneske og en bikkje? Nei, altså, menn er jo mennesker da. Ja. Det var dagens avsløring fra Carmen Kadim, at menn regnes fortsatt som mennesker, og det er ganske sterkt sagt, da er jeg voksen dame. Ja, det er jo det. Det er håp for oss da, Carmen. Det er håp for dikken, ja, det er det. Ja. Du, jeg kjenner du jobber. Ja. Hvor lenge skal jeg gå med triggerfingeren før den løsner? Det vet jeg ikke, for det har ikke jeg behandlet før, og det kommer an på deg. Du kan egentlig massere litt sjav, du kan gni litt på den, slik som jeg gjør det nå. Og så lenge betennelsen ikke er, så lenge betennelsen er borte og smerten er borte, så har jeg vært i deg. Så av og til når jeg sitter og kjeder meg om kvelden, så vil jeg ha sittet og gnidt på den fingeren der. Det er slik selvhjelp. Man tar litt slik selvhjelp. Men du, tilbake til denne laseren din, Carmen. Ja. Det er jo ikke akkurat Star Wars dette her, men det ligner litt. Ja, men det er ikke det samme. Det er ikke det samme. Nei. Dette er ikke varme, det er ikke lys, det er... Ja, den her er så vidt innenfor det synlige lysspekter da, innenfor, ja. Så, og den er ikke bygd på varme, den trenger gjennom vevet. Den har en gjennomtrengelseseffekt, og en transmisjon som heter, den trenger inn, og så jobber den med cellene. Mm. Nordisk hundemassasjeskole, Carmen tar imot både mann og dyr, holdt jeg på å si. Hun... Både folk og fe. Folk og fe, ja. Der regner dyrskuen til tider. Ja. Apropos det, det er snart dyrskuen i Seljord, og der blir det mye folk. Hva skal du dit? Nei, dessverre, jeg er på jakt akkurat da. Carmen, hjertelig takk for du stilte opp, og lykke til videre. Da skal jeg se litt på den, om vi har litt... I orden. Og så skulle jeg hatt et menneske inn nå, men det har jeg ikke, så da skal jeg gå en liten tur, og så skal jeg se om jeg finner dette mennesket, mens kameramann Kim, han sveiper kamera. Ja.
Der var det. Vi har villmarksparet fra Fredrikstad, og de skal få presentere seg selv. Hei, jeg heter Jeanette. Hei, jeg heter Jan Robert. Villmarksparet, det høres fryktelig spennende ut for oss som liker å være ute litt. Og Jeanette, jeg tror du skal få lov å fortelle litt om hvorfor det heter villmarksparet. Det jo fordi vi liker å jakte og være mye ute. Ja. Mm-hmm. Skal vi fortelle litt om at Robert var en ivrig jeger fra han kunne gå? Ja, det var han absolutt. Han skal fortelle mer om det etterpå. Ja. Og så skal vi ta kortversjon. Og så var det vi snakket kjendisfarmen, og vi har hatt bonoromantikk. Og det var et plass som heter Villmarksliv. De hadde også en kåring en gang, hadde ikke det sånn her? Jo da, hadde jo det. Vi var... Der meldte du deg på? Der meldte jeg meg på. Og da ble det amor, amor. Ja, ja, ja. Og nå er vi gift. Nå er vi gift, ja. De er gift. Lenge har du vært gift? Nå har vi vært gift i et år i februar, har vi vært gift. Mm. Ja. Og dere er sammen og jakter også? Ja, det er vi. Ja. Jeg jakter ikke like mye som han, men jeg jo med på kommer dit han Mm. Nå har du vært kjempeflink, Jeanette. Jeg synes vi skal la Robert få lov å komme med detalj. Bare stå helt her, så skal han få lov å fortelle. Vi har en smågutt på 5 år som får tjulånt salongbørsa til bestefar og stikker ned og skyter det som er kråke, måke, rotter, ekorn, alt som kan lede seg ned i skaukanten. Fortell, hva skjedde videre? Jo, det begynte vel egentlig der at man tøyde litt på strikken når man var liten. Da. Man følte at man, ja, lysta var større enn vettet. Og da har det på en måte gått veldig slag i slag egentlig. Det er jo på en måte en hobby som ble helt alt oppslukte. Og når jeg var på skolen og folk, mine klassevenner, leste til tentamen, da, så hadde jeg pakket en jegerprøveboka i et bind, da, så ingen ser hva jeg leste. Så jeg leste jegerprøven mens de andre leste matte. Så da liksom, er det jo litt snurr i bollen, da, men, og det er sånn har det startet. Liksom, og så er det bare strikken bare blitt dratt lengre og lengre, og så treffer man jo veldig mye hyggelige folk i miljøet, liksom. Og hundefolk, dem som liker samme interessen. Og da har jeg på en måte snøballen bare pakket på seg, og mulighetene blir seg, og så har jeg vært den første som rekker av bånda. Og så, sånn har det blitt, liksom. Men, og det er jo liksom, ja, det jeg elsker å gjøre, da. Så jeg er utrolig heldig som får, har så mye gode venner, og kan drive med det jeg absolutt elsker å drive med, da. Nå er det terreng og jakt i Fredrikstad også, men disse to de har dratt strikken ordentlig langt, og jeg tror vi skal la Robert fortelle om hva slags terreng du liker jakt i, eller dere liker jakt i. Ja, jeg søker meg veldig mye opp til de litt større villmarksområdene, der det, ja, får kjenne på den ekte villmarka, langt fra bilveier og støy og ja, der vi kan være litt for oss selv, liksom, veiløst område. Jeg liker det når det går litt tungt, da. Det skal være litt utfordring. Ja. Så det svir litt, og det er sliten når det kommer til yta om kvelden, da. Det synes jeg er veldig hyggelig. Det er da jeg føler at jeg lever, da. Så. Her i Norge, hvor er dere jakter en der? Han er litt i Sverige, og du har fortalt litt om at dere jakter en del i Norge. Hvor da? Da er det Nes i Ådalen. Mm. Helt sør i Valdres. Ja. Ja, ja, det er veldig fint der. Veldig fint. Ja, det er det. Vi tar litt egen reklame. Hvis dere går inn på langsveien.no og søker Tørrsjø, så finner dere litt om det som skjer der de to har jaktkoja si, og det er et helt, ja, det er eventyrlig der. Ja, det er veldig fint, veldig flott område. Mm. Har du skyte noe elg der? Nei, ikke der. Nei. Nei. Har ikke fått sjansen ennå. Du, Robert, har du dette noe elg for deg? Ja, jeg har skyte mange der. Det er der jeg jakta mye, mer eller mindre, siden 98. Så det er et av mine hjemmeområder, kan du si da. Det er jo, der har jeg en fantastisk gjeng jeg jakter sammen. Skikkelig gode kompiser, og så er jeg veldig glad at jeg har med Jeanette dit. Så det er liksom, det er dit jeg kommer når jeg kommer hjem. Så det er, ja. Men Robert, det er jo litt interessant. Du har sagt at det er litt pling i bånd når du sitter og leser jegerprøven på skolen. Du har sagt at du begynner veldig tidlig, og nå er du voksen og reflektert mann, og du har en jobb. Du leverer halve året, du jobber for 2,5 år, og så jakter du stort sett det andre halve året, litt sånn enkelt fortalt. Men hvorfor er du sånn som du er? Hvorfor er det sånn? Det tror jeg er... Holder du deg sånn? Hvorfor holder du fortsatt på med det? Jeg har sagt at jeg skal holde på så lenge jeg synes det er moro. Ja. Og jeg synes det er kjempemoro, og jeg tror det blir veldig lenge til jeg gir meg. Jeg håper det. For det er liksom... Det blir... Ja, jeg kan ikke slutte nå.
Nei, det går ikke det, vet du. Det gjør ikke det. Hva skal jeg begynne med da? Jeg har ikke noe annet jeg kan. Så det blir litt sånn da. Jeanette, legger han til rette for deg hjemme? Er han god der og stiller opp og leverer sin skjer hjemme? Det gjør han, vet du. Ja. Mm, selv om det blir noen netter hvor han mye ute trener og hunder og sånne ting. Og vi mye trener sammen også når vi har muligheten. Det går mye hundetrening. Mm. Men han leverer, det ikke sånn egotripp. Nei, jo, det kan man godt si i perioder, men nei da. Jeg er jo med på det her, og jeg synes det kjempemorsomt, og jeg unner alt godt. Mm. Det gjør vi også, og ønsker dere at dere har det veldig trivelig her. Forresten, dere fôrer med vom og hundemat. Hvordan reagerer bikkjene når de er ute, får i lever, eller hjerter, hva får de? Ja, det jo en salig mix i vomfôret, og... Ja, men tenker du når du jakter, hva er det bikkja får? Og med å spise, ja. Og det jo klart vom. ja, uten tvil. Og det faktisk en liten kort om det, jeg veldig fascinert av hundekjørerne. Det jo mange av mine store forbilder. Du har jo Sørli som også med oss i vom, sånn sett da. Og de jo utrolig dyktige på fôring, så jeg prøver liksom å suge til meg all informasjon der og plassere det på jaktbikkjene våre da. For der har vi mye vi kan hente og lære. Bikkjene bruker det her. Bikkene vi bruker, det fire jemthunder og en drever. Mm. Det blir nok litt utvidelse i hundestallen etter hvert. Ja, det nok bikkjer. Det ikke helt nok bikkjer, men det nok bikkjer nå. Ja, akkurat nå. Vi må utvide litt, tror jeg. Da sier jeg takk for at dere kom og ønsker dere lykke til med jakt og familieliv, oppvask, fritid og litt videre. Takk for at du stilte opp. Tusen takk. Hyggelig. Da skal vi se om vi finner noe flere bak her. Der står det en kar bak oss som jeg skal gå og hente. Skal vi se om vi får huka han? Han i prat så det holder. Og Kim Daniel, du står her og prater på deg. Snakkebrokk igjen. Hva du driver med nå? Du, nå må jeg få med folk på løpet Dogrun. Det jo søndag, sola skinner her i Elverum, og vi klare for å løpe nok en deilig runde her inn på messeområdet. Fortell. Doggren, hva det du lurer folk ut på? Du, det jo ikke... Ja, nei, de lurer seg selv. Neida. Neida, det et ganske kult tiltak fra Vom og Hundematt. De bruker markedsføringspenger på å la være å kjøpe reklame, ja. Men de etablerer heller et event hvor du inviterer mennesker ut i frisk luft, ja. Og være med ut og sosialisere hundene, ja. På et hundeløp. Ja. Det både for konkurransemennesker som sprinter og løper og driver med hundekjøring og proffe folk. Vi har jo jegertvillingene og seriøse folk med og løper, blant annet her på messa, ja. I helga. Men så har vi også turklassen, som en liten, koselig og rolig løype, hvor det mulig å ta seg søndagsturen sin, og der trekker vi premier på idealtid. Så det noe for alle og enhver, store og små. På fredag hadde vi til og med en katt med på Dogrun, så vi prøver å være så inkluderende som vi kan. Barn og gamle, unge og eldre hunder, dere hjertelig velkomne. Det det som med Dogrun. Alle inkludert. Alle hjertelig velkommen. Det derfor vi har en regnbuesløyfe i dag. Og det som du sier, vi hadde med en katt på fredagen i løpet. Og det plass til alle, uansett fasong, størrelse, farge. Bare du klarer å komme deg 2,5 kilometer rundt. Og vi venter på deg gjerne halvannen time på den turen der. Ja. Og du med i trekningen uansett for de premiene som blir delt ut på nummer. Har ikke noe med 10 å gjøre, og det for flere tusen kroner i premie. Ja, i dag så det 5 kartonger med vom og hundemat. Det weekendopphold i Langedrag. Det løpesko fra Icebug. Vi har jo ganske seriøse sponsorer med oss i ryggen, ja, ja. Så vi har jo ganske saftige premier. I dag det bare litt over 20 påmeldte, så vi har jo mye mer premier enn det. Så det fortsatt god tid til å melde seg på til klokken 4. Vi samles ved målbuen her nede ved Glomma klokken 3. Begynner å spille litt musikk og samle oss og varme opp kroppen i det deilige været. Og så koser vi oss med 2,5 små rolige kilometer klokken 4. Men vanligvis så har vi jo sprintklasse også, hvor 7 kilometer, hvor det løper blodtrimmet av folk på første, andre og tredje plass. Det er ganske gøy å være med på. Ganske gøy. 200 meter nord for Flomstein, her på Norsk Skogmuseum, under de nordiske jakt- og fiskedagene, går starten, og der også målet for Dogrun. Løpes ut på Prestøya, videre over til Gårdmannsmuseet, og så gås det tilbake igjen. Litt utfordrende med hengebry som bikkene kan bli bært over hvis det nødvendig. Og i målgang så holder Kim Daniel et forrykende show. Det stemning, det rock'n'roll av beste sort. Så bra. Ja, vi prøver å spre så mye god energi som vi klarer. Vi har det veldig moro. Ja, det vil jeg si. Vi har det moro. Herlig. Kim Daniel, takk for at du stilte opp, og så ses vi etterpå. Det gjør vi. Takk for praten. Takk for praten.
Da skal vi la kameraet få lov å sveipe litt, og så skal jeg gå og plukke opp et menneske til. Her. Da kommer vi med Roy. Roy og Roy. Roy og Rogers garage var det noe som heter. Men, ja, vi ikke der, Roy, men vi liker oss ute. Og vi har vært fire dager nå på, på Norsk Skogmuseum. Og Vom har hatt tidenes bli sett-kampanje. Ja, eller det første gang vi på denne messa, men det den kuleste messa vi har vært på. Det så moro. Det så god stemning, så mye folk. Griseheldig med været. Og så mye artige folk som deltar i doggeren sammen med oss. Og dette her har vært utrolig fine dager. Lange og fine dager. Lange og fine dager. Roy, du direktør i Vom og Hundemat. Og kan du fortelle, hva Vom egentlig for noe? Hva Vom? Vom, det ordet, det kommer fra kumage. Det gründeren som startet Vom Hundemat, Magne Østby, for 18 år siden. Så lagde han bare to produkter, rein Vom. Og så blandet han sammen en mix som han kalte Hundemat. Det historien til navnet. Men nå det jo blitt veldig mye mer avanserte blandinger som tilpasset forskjellige typer hunder og sånn. Men det historien til navnet, den sitter sånn navnet. Det som det. Det som det. Med seg her på messa har Roy hatt A-laget innen hundemiljøet. Du har hatt Robert Sjøli, du har hatt Jegertvillingene, du har hatt... Ja, nå, du får nevne opp litt selv, jeg husker ikke. Nei, det jo de mest kjente som du har nevnt nå, så har vi jo masse utøvere fra forskjellige hundeaktiviteter. Altså, ja. Det er hundemiljøet i Norge, Vom og hundemat, det tungt inne. Ja da, det det. Det jo sånn vi... Sånn vi kom til verden egentlig, at når vi begynte å lage hundemat av rått kjøtt og vitaminer, så var det langdistansekjørere som måtte ha sånn mat for å kunne gjennomføre langdistanseløpet. Det går ikke an å vinne finnmarksløpet med tørrfôr. Så da begynte det der, og så har det spredt seg flere og flere oppdaget at ordentlig hundemat, det er rått kjøtt og vitaminer, og ikke masse usunne tilsetninger og korn og fargestoffer. Det er kjøtt som gjelder. Det ikke cornflakes. Ikke cornflakes. Nei. Marit Beate Kasin med oss, nummer 2 i firegangsløpet sist vinter og vinteren før. Hun med oss, og det går i Vom der også. Det gjør det, vet du. Da, Roy, da sier jeg takk for nå så lenge, og så tror jeg vi skal gjøre oss klart å gå oss en tur. Så ja. Takk for tiltak. Bare hyggelig. Takk skal du ha. Takk. Da skal vi koble fra kamera, og så... Og så skal jeg gå en tur med mannen vi skal intervjue senere. Vi kan gå litt foran kamera først. Buru, hva det du heter til fornavn? Trond heter jeg. Trond. Og hva det du driver med på Skogmuseet? Kjærebrenning. Kjærebrenning. For Skogmuseet. For Skogmuseet? Ja. Skal vi gå bort og se på det du driver med? Det må være. Kan vi komme her? Da har vi kamera med oss, og så skal jeg... Jeg kommer for å hente deg nå, så jeg har litt å gjøre. Du har litt å gjøre. Det her går ikke å vente på når kjærebrenningen går. Nei. Nei, så jeg må gå videre, jeg vet det. Hvor lenge har det vært brent kjær i det landet? Åh, det noen tusener av år. Tusener av år? Ja, jamen. Men du, for en enkel sjel som meg som har skrudd litt, eller mekket litt trebåt, så var det en stund det var forbudt med kjære. Ja, det ble aldri helt forbudt, men det var et forslag om at det skulle forbys. Ja. For de fant jo noen stoffer der også, selvfølgelig, som var kreftfremkallende da. Så, men vi produserer kjære. Ja, produserer kjære. Ja, jamen. Skal vi begynnelsen med kjære? For noen av oss har det vært en lidenskap, en hobby, å fly rundt og sparke til tyttebærtur i fugleskauen, og de har jo... Altså, vi blir jo spurt noen gang om vi klinger gjerne når vi sparker til de her tunene, kan du fortelle? Hva ja, det var jo måten du kunne skille mellom en tyrestubbe og en granstubbe. Så hvis du sparket i stubben og du fikk vondt i poten, ja. Da er det en tyrestubbe. Ja, ja. Hvis du slitt denne veien her... Ble det bare mokkel, da var det granstubbe. Da var det granstubbe. Ja. For tyria, den får du fra furua? Det furu som vi produserer kjære fra, ja. Og det det som lukter tyri som gir kjære. Ja. Hvorfor er dette i rota? Ja, du finner ikke bare i rota, du finner også opp i en topprekk. Okay. En grein som dekker. Hele stammer kan ofte inneholde tyri. Ja. Ja. Men nå sier vi at vi har vært på skautur, og så har vi fått på oss noen tyrrøtter. Hva gjør vi da? Nei, da må vi begynne også, skal vi lage kjære da, det vi ønsker. Ja.
Ja, da skal vi lage tynne stikker. Det skjer. Og det gjør vi ved at vi har da en ferdig kappa beta, som vi da skal forsøke oss å splitte opp i relativt tynne fliser, så har omtrent. Og så, jeg må si det først da, dette anlegget som vi har der, et sånn lite gårdsanlegg. Så hvis de trengte da en par liter til å male en husvegg eller et gjerde, så brukte de en sånn gryte for å lage den tyre kjæra de trengte. Egentlig gamle kjæreproduksjon, det er jo svære jordmiler, hvor de fylte denne full med tyrerøtter og dekket den med jord, og satte fyr på den, og håpet at det ikke skulle brenne opp. Og på dem så tappet de en 200-300 liter. Vi får da som sagt en 4-5 liter på den gryta vår. Så når jeg har fått disse stikkene mine, så har jeg denne her, nå har jeg hentet frem meg litt av gryte, det er bare for deg da. Ja, det er flott. Så her gjelder det rett og slett nå også å få satt disse her stikkene så tett som mulig, rett opp og ned i gryta med en av disse stikkene litt lange, ser du? Ja. De skulle vært noe kortere. Og grunnen til det er at vi skal ha så mye overflate som mulig, altså så mye volym med stikker som mulig. Og vi pakker disse her så tett vi bare klarer. Og når vi tror han er full, så banker vi inn en 10, 12, 15, 20 stikker til. Sånn at vi låser innholdet. For den skal snus opp ned på en jernplate som ligger under der. Og den jernplata er et lite sånn, banket et lite kupi med et hull i midten. Og når vi da har fått snudd gryta og stikkene ikke har dette ut, så tetter vi da rundt kanten på gryta mot stålplata med jord. Og det er for at vi skal ikke ha luft inn i gryta. For inne i gryta, der brenner det ikke. Der er det bare varmt. Og når vi da har gjort det, så begynner vi også å fyre utvendig, ser du, med ved. Og da bruker vi alt mulig skrapved, gran, bjørk, or og spelt. Bare det brenner. Og poenget er at da skal det som er inne i gryta, det vil si stikkene, og når de blir så varme, så begynner kjæra å koke ut av veden og drypper da ned på jernplata og havner i bøtta med. Men den gryta, den er pottet tett over og under. Den er pottet tett som man står der nå, og man blir også tett under da ved at vi tetter rundt kanten. Og det er ikke noe høl i den gryta? Ingenting, ingenting. Da ville det tatt fyr en 5-6 timer nå i dag. Så det er en uttømt, altså det er en tørr, da kommer det ikke mer i kjære. Og hvis jeg da hadde snudd den, så ville det tatt fyr. Da hadde jeg sagt bare puff, og så hadde flammene stått i taket her. For der er det varmt. Så den står til i morgen. Og da snur vi den rundt. Og det som da er i gryta da, det er ren trekøl. Det er trekøl? Rett og slett ren trekøl. Den er helt gjennomkøla. Ja. Så den kunne du da i teorien brukt som grillkøl til maten din, men i og med at det er furu, så blir du aldri kvitt den harpikssmaken som er i furua, så da vil det smake furua og tyri av maten din, så det er ikke noe å anbefale å bruke den til matlaging. Men det trekølet vi bruker å grille med, det blir laget på samme måten, er det du sier? Ja, du kan lage det på samme måten, men det er en veldig energikrevende måte å gjøre det på. Ja. Så trekøl lages, eller ble lagd i gamle dager på samme måte som med kjæremila. Er svær grop i bakken, dekket dem med torv, og så satte de fyr på det, og denne her skulle da ikke brenne, men han skulle gløde seg gjennom innover. For hvis du brenner, da får du ikke trekøl engang, da blir jo alt bort i aske. Så poenget er altså da ikke at det skal brenne over. Og da får du den fine trekøla som du da kan bruke til matlaging. Gjerne lautre, bjørk, ol, osp. Det er fine matlagingskøl. Det skal vi gå på nedsida og se her. Det kan vi gjøre. Hvor mange år har du drivet med kjærebrenning? Jeg fant ut at jeg holdt på med dette her nå i snart 20 år på museet her. Kan vi bytte plass litt her også? Vi kan prate litt med han som står her. Du kan bare stå her, du. Hva er det du heter? Ingvar Haugen. Ingvar, du går som dreng her. Jeg går som dreng på kjærebrenning, det kan du godt si. Han er læremesteren min. Å, han er læremesteren din, ja. Det er sånn. Hvordan har du klart å få han så glødende interessert? Du, dette her ligger i hjerterota på han. Det ligger i hjerterota. Han tror han har det med seg. Helt opplagt.
Vi som bor i skogen, vet du, vi har dette blod, vet du. Det er skogens menn, det er sånn. Ja, da, ja, da. Nå skal vi snu oss litt, gutter, så han kameramann får, vi skal ha sol i ansiktet, for da ser vi litt, da ser de som ser på oss litt bedre, for da ser vi ikke så kjærebredde ut, for ja, vi begynner å bli sølvgrå i håret. Så. Vi får dra inn lufta nå. Ja, det. Jeg synes det bare lukter på bladet, folk har fått noe også å gose seg over. Ja, men hvorfor er vi så fascinert av den der kjærelukta? For det lukter jo himmelsk. Det lukter himmelsk, og det er jo et skikkelig godt impregneringsmiddel da. Ja, ja. For alt som skal i kontakt med vann og fuktighet. Enten det en båt, eller det tømmerrustning som skal impregneres etter at kjøringen er slutt om vinteren. Sælatøy, ja, lær, og folk med husdyr brukte kjære som sårbehandling på hestebein og kubein og sånn. Men jeg vet, folk står her og sier at det er så godt det lukter. Ja, sier jeg, det lukter veldig godt til små mengder. Men prøv å stå her i fire dager. Ja. Men Trond, jeg må bare spørre deg. Når du skal ha dette her på et timbre eller et laftakasse eller et laftabygg, tynner hun ut, eller bare gnir hun på som han er? Ja, nå er den veldig flytende, ser du, men nå er den varm. Ja. Så når den har stått over natta, så vil den bli som tjukk graut. Ja. Så før du da skal bruke den igjen, så må du varme den opp. Ja. Og skal du bruke den på en trebåt, så vil jeg bruke den som han var. Ja. For da skal du tette sprekka. Ja. Men på en husvegg så anbefaler vi også å tynne ut med linoljet terpentin, med en sånn 30-30-30. Da blir den litt lysere, lettere å stryke ut, men enda så må den da holdes litt lunken, for han blir seig hvis han blir stående kaldt. Når den tynnes ut, så trekker den seg også bedre inn i veien. Og det er jo litt viktig det at den både er lett strykbar og trekker inn i veien. For oss som bor i tømmerhus eller tømmerhytter, så er jo dette her med at du tenker jo ditt om det å legge på en hinne utenfor, og Arne Rudi, som er bygningsvernsmann på Valdres Folkemuseum, han kan jo litt om dette her, og han sier få av malingen, og så lar du det stå sånn som det er. Er dette noe han, blir det tett, er det fusjonsåpent, er det det vi kaller det? Dette tror jeg at dere har en meget god effekt på trevirket. Spes. Hvor mange år de har stått? Og de fleste stavkjerkene er behandlet utvendig med kjære. Ja. Så ellers er det jo veldig opptatt. De brukte granplank som de behandlet med kjære. Ja. Ellers er det opptatt at de lot husa stå ubehandlet også, særlig furutømmer. Ja. Og da vil du uansett få en utkoking av den kjæra som er i stokken. Og dermed så får du disse brunsvide gamle husveggene ofte. Fin farge. Fin farge, ja. Absolutt. Også naturlig. Skal vi få kameramann til å filme litt på denne her kjelen din. Hvor lenge lar du det brenne? Ja, som sagt, vi fyrte denne her ved 10-tida dag morges, og da brant det en times tid før det begynte å komme noe særlig her. Og så nå bare vedlikeholdsfyrer vi. Det skal holdes varmt, sånn at ikke kjæra stivner. Og da vil den stå og brenne i mellom 5 og 5,5 timer, tenker jeg. Da slutter det nok å komme noe særlig der. Men for oss som er litt sånn amatørglade i kjære, kan vi bruke et 20 liter oljespann eller noe sånt, eller? Ja, folk har prøvd det, og det lar seg gjøre, men vi velger å bruke den gryta vi da, for det er gamle måten. Så nei, det er alt du har av jernbeholdere, kan du bruke. Og du vet at når vi står på dette her og jobber med dette, så må vi alltid kontrollere kvaliteten på produktet vårt. Ja. Bære oss av fingeren ned der. Og så er det først å se på den, og så lukte. Og så smake. Ja. Før vi begynner å smake på kjæra, Trond, så tror jeg vi sier takk for praten, og så sier vi takk til dere som følgte sendingen så langt. Det er nettavisa langs veien.no som har produsert. Roy Myland har snakket på snakkebrokk igjen. Sløyfe er til ære for mangfoldet her på de nordiske jakt- og fiskedagene på Norsk Skogmuseum på Elverum. Og bare følg streamen. Nå skal vi ta en liten rundtur på området her, og vi skal muligens snakke med både 1, 2 og 3 av utstillerne som er her. Men enn så lenge, takk for oss, og så følger vi streamen videre.
Det ble ikke så lange pausen. Vi skal få flytte oss nesten tilbake igjen der vi var. Det en mann som har kjørt mange, mange timer for å komme hit, og vi skal ta med en prat med Nils, som kommer fra Kautokeino. Hei, Nils. Vi skal la knivene ligge. Vi skal prate kniver. Ja. Og det var ikke hvem som helst kniv vi skulle prate om. Nei. Nei. Skal vi si først, hva heter du? Nils Per-Henrik Kemi. Fra? Kautokeino. Knivsmed, knivseller, lueprodusent, tromprodusent, knivseller. Altså, du driver litt og selger litt samisk... produkter? Ja, men det er også en samiske produkter, ja. Og så er du glad i regn? Ja. Og da må spørsmålet komme. Hvor mange regn har du? Nei, det vet jeg faktisk ikke. Det er ikke alt du behøver å vite, sant, når jeg går. Nei, du trenger ikke å vite alt. Du trenger ikke å vite alt, nei, det er sant. Men du, fortell om knivene dine. Ja, her en vanlig tradisjonell surtoms samekniv, som vi kaller det for. Mm. Det karbonstål på den, og så det bjørk her. Ja. Så det bare inne, og så det sydslir av okseskinn. Ja, så det en tradisjonell samekniv. Robert Sjøli fortalte meg i går, hundekjørelegenden, at i Finnmarksløpet så er det pålagt, nei, ja, det var i hvert fall Femundsløpet var han snakket om. Ja. Det er sikkert sånn i alle løp at de må enten ha med seg øks eller en stor kniv, og da er det samekniven som ofte blir brukt. Ja, det stemmer nok. Hva kommer at oppegående urbane mennesker i dag flyr rundt med samekniv i skogen? Nei, det er jo godt å ha samekniv hvis du skal hugge noe eller... Så det er jo et verktøy som du har med deg. Den kan brukes til så å si alt. Den kan brukes til å skjære brød med, du kan høgge med, og kan brukes som verktøy, og det, du kan bruke den faktisk som stekespade. Og, stekespade? Ja, så du kan brukes til multiverktøy, for å si det sånn. Og det er slitsterke kniver. De holder i masser av år. Masser av år. Ja. Nils, bak oss så har vi litt rune, eller trommer, kan vi kalle det. Her heter runebomme, er det det? Det heter runebommer, ja. Eller sjamantrommer, som noen kaller det. Noen kaller det det. Ja. De kan du bruke hvis du vil. Ja. Ja, hvis du vil. Ja, hvis du vil, ja. Ja, hvis du vil, ja. Ja. En annen ting du har med deg her fra Karasjok, det er... Kautokeino. Kautokeino, for la oss nå være lenger inn på videoen. Det er luer. Luer, ja. Skal vi gå og se på de? Ja, de har vi her borte. Jeg har glemt å si at det er et lass med reinsdyrskinn som er til å rulle sammen og ha med seg, og... Har du en Facebook-side som folk kan få tak i deg på, hvis de vil ha... Ja, vi har en side som heter for samekniver på Facebook. Samekniven? Ja, samekniven. Ja. Ja. Der kommer ut Nils, og kniver og luer, og du har litt av hvert. Det er sølvrev, det er blårev, det er... Hva er det du har? Det er ulvepels. Ulvepels? Ja. Fra hvilket revir er den her? Nei, det kan jeg ikke fortelle. Nei, det kan ikke fortelle. Det er litt hemmelighet. Han er død. Ja, litt hemmelighet må han få lov av. Ja. Men det er en rull mindre ute. Ja. Ja. Det er egentlig en eller to min. Men dette er ikke norsk ulv. Det er, nei, det er ikke norsk ulv. Det er ikke norsk ulv. Det er tatt, og det er... Ja. Men det er ulv, det er ikke bikkje. Nei, det er ikke bikkje, det er ulv. Ja. Det er ikke hund. Nei. Og her er med sølvrev og skinn. Sølvrev, ja. Den er fin. Den er fin, ja. Mye kullegrader har du vært ute med de her luna? Ja, den kan du bruke opp til... Jeg har brukt dem i 50, og kaller det har ikke vi hatt, så jeg vet ikke. Du kan sikkert bruke den i minus 100 også. Og her er med blårev og sel. Ja, her er selskinn, og der er blårev. Ja da. Du er å se på stand og torv og streder i nord, og du er også i sør. Nå har du vært på Villmarksdagen. Du planlegger kanskje muligens å se oss på Dyrskuen, ikke det du snakker om? Ja, Dyrskuen vet jeg ikke om. Vi får se. Men neste messe blir Aglisjå i Stjørdal. Ja. Det er om 14 dager. Samekniven, følg Nils der og se hva han har å selge, så får du nok en god prat og en god handel hvis du krangler litt, men det er ikke alt du behøver å vite. Nei, du trenger ikke å vite alt. Nei, du trenger ikke å vite alt. Nei.
Takk for praten. Yes, takk selv. Takk, takk. Da tror jeg vi skal gå opp I der det serveres mat og litt sånn forskjellig. Det ikke mat vi skal sikre på nå, men vi skal gå og spise litt rundt på det som her på de nordiske jakt- og fisketagene på Elverum. Ikke noen problem med rekkevidde. Det vil si at bikkja kan være 2 mil unna? Ja, eller I Kina for den saks skyld. Ja. Og via GPS? Yes, det gjør det. Hvem det som kjøper sånt? Det elger. Ja. Men det flere og flere som bruker det på fuglehunder også, da, på jakt. Det. Dokka elektroniske? Dokka elektronikk. På Facebook og YouTube og det som Der vi. Der vi. Ja. Det bare sånn, hvor mye koster den sånn? Denne koster 6500, og da følger med årsens trenger inn, så det 1000 kroner I avslag på messa. Ja. Så det support og hjelp på telefon kveld og helg og julaften hos meg, så alle får hjelp. Og Pat som konkret har fått bikkja sitt tilbake? Alle får dem tilbake. Alle får dem tilbake. Ja, ja. Absolutt. Alle. Ja. Takk for praten. Lykke til med salget. Jo, tusen takk skal du ha. Kjempeartig. Verdens beste service. Et mål av varer og produkter. Og en vi skal ta en liten prat med, han står her med skosåler og... Tennstål. Tennstål, ja. Det sånn du, det sånn du skal ha med deg ute I skog og mark. Det sånn at denne bollen fyr på hva du vil, hvor du vil og når du vil. Virker under alle forhold. Hva dette her for noe greier egentlig? Det litt magnesium min, ja. Det noe dyp igjen I vatten. Det det som med denne, vet du. Hvis du ute I skeven, det regner snør, om det 40 kuldegrader eller 40 varmegrader. Har du den liggen I ryggsekken, så får du vært på å lage deg et boll. Våte fyrstikker har du vært borti. Ja, det brenner rett på støvbøtten. Luring det. Luring det, luring det. Men de sålene dine, hva skal du si om de? Ja, ja det verdens beste sålen. Ja. Verden mer beste. Eller mindre, verdens beste sålen. Ja. Nå får du, det ullsålet, nå får du 4 par på 100 kroner nå siste dagen. Det var 3 hele helgen. Ja. Ja, og nå får du 4. Da snakker vi. Takk. Ja. Kommer dette på stand til vann og hundemat og før vi kommer dit så skal vi snakke litt med de som serverer mat under de nordiske jakt- og fisketagene. Hva du lager til? Nå lager jeg til burgerbrød og salat til burgeren vår fiskeburgeren vår og så har vi gjort klar litt pølser her også. Du gjør det klare på forhånd? Ja. Og så på andre siden så har vi bakte poteter med røkt elgkjøtt, med mais som regel og rømmedressing. God lykke til med jobben din. Takk. Da skal vi gå litt bort og se på standen her borte.
Her det et ordentlig rigg med sykler eller kickbikes. Det kickbike det heter? Kickbike heter de med to hjul. De med to hjul, og de andre heter? Nei, da har du en trehjuls treningsvogn, begge deler. Finns jo I firehjuls treningsvogner. Ja, og så det sleden vi lager her på Elverum. På hundekjørebutikken her på Elverum? Ja. Det mange som kjøper, det jo bikkjefolk, men det vanlige folk som kjøper de her kickbikene nå, eller? Det jo sånn som når vi her, så det jo flere og flere jaktfolk som har fått øye opp for oss å trene bikkja si da, med en kickbike. Eller om vi har tre engelsksettere, elghunder og en trehjuling. Så treningsredskap for hund, det mer og mer populært. Hundebutikken på Elverum, eller hundekjørebutikken, hvilket nedslagsfelt det du på? Hvem det du selger til? Nei, som navnet sier, så var jo tiltenkt litt sånn rundt hundekjøring, men med plasseringen vår så har vi jo blitt en mer og mer jaktbrukshundbutikk, med kanskje da det spesialfeltet rundt hundekjøring, og at vi lager en del hundekjøringsprodukter. Men I det daglige så er det den gjengse hundeeieren som kommer og handler hos oss. Ja. Moro. Vi har gode potesokker til jaktfolk til en hyggelig pris. Og, ja. Så vi ligger midt I smørøyet I forhold til de tingene der. Mm. Det er bra. Det med fatbike, fat kickbike, ja. Fatmax kickbike. Kickbike, ja. Fatmax heter den. Dette jo et ledd med at de har begynt å lage de vanlige kick- eller fatbikene. Og har absolutt noe for seg innenfor hundekjøringen. Det litt mer stabilt å stå på. Denne kan jo kjøre I en halvpakka skiløype hvis den har lyst til det. Og så det gøy med kickbike, altså. Det sånn kontra sykkelen. Ja. Takk for praten, lykke til med kickbiken, og så skal vi hive oss på. Vi fikk akkurat tak I Marit. Marit Beate Kasin, nummer 2 I firemangsløpet 2017, nummer 2 I firemangsløpet 2016. Glittrende god journalist I avisa Valdres, bosatt I Heggenes I Dalføret Valdres. Marit, hva mer skal vi si om deg? Jeg tenkte at jeg skulle si at du hadde så fin sløyf I dag, men jeg tror du har sagt det mest om meg nå, det viktigste. Du likte sløyfa? Mm. Ja. Den til ære for det mangfoldet av utstillere, av mennesker, av bikker. Stort sett det mangfoldet og den gleda som her på de nordiske jakt- og fiskedagene. Det helt unikt, jeg har aldri vært borte I Makant. Jeg har vært på et par dyrskur og jeg har vært på et par messer, men her det ekte folk. Ekte folk, ordentlige ting, og det er bare... Vel verdt å ta turen, du enig? Jeg veldig enig. Det veldig, veldig god opplevelse her I helgen. Han blir litt sånn ør I hodet da. Jeg jo vant til å bo I skogen oppe på Robertsbygda, så... Men det har vært mye folk og mye moro. Mm. Marit vant til å gå I skogen og være for seg selv, men det ganske ørt I hupa. Hun en god journalist. Hva de store sakene I Valdres for tiden? Nei, det skjer jo litt. Nå har jeg vært på hatt permisjon I 3 måneder, så ja. Nå jo jeg litt I en annen boble, men det hundeboble. Hundeboble. Det et finmarksløp som kommer I 2018, og frøken Kasin, hun har grove ambisjoner om å kjøre fletta av det som av svensker og nordmenn og pesk. Spisende hundeeiere, var det ikke noe sånt en som skulle spise pesken til den andre? Var det jo, det stadig noen sånne veddemål på gang. Det noen voldsomme veddemål. Nei, vi må satse nå på å kjøre finmarksløp og prøve å vinne. Mm. Det på tide. Mm. Bare ta en sånn litt artig sak, vi har sagt et par ganger før, men Marit og henne Susanna, de har 2 valpekull I år, og gikk friskt og frodig ut og skulle selge valper, og ja, liksom prøve å pelle ut de beste selv og satse videre, men de skulle ikke ha så mye mer bikkjer. De har en bra, det en bra bikkjekennel dere har, Vinterland. Det har blitt godt hundemateriale etter hvert, og det,
Det ene som problemet jo det du sikter til, at det blir jo værende hos oss. Det forsvinner jo aldri noe ut. Hvor mange valper var dere fikk totalt? Vi fikk 13. 13, ja. 13 valper på to kull. Og så ble det pratet høyt og lavt og bort og vekk om at kanskje Marit skulle selge noen valper. Hvor mange som kom, hvor mange er det blitt at du har solgt, Marit? Vi har solgt to. To, ja. Jeg synes det var ille nok, ja. Ille. Og det verste står igjen. Marit skal gi en paringsvalp, og der problemet hvem hun skal velge. Ja. Har du... Jeg må bare reise bort den dagen det skjer. Jeg kan ikke være hjemme. Det Marit og meg kjempeenig om. Hun har hatt en lederhund som heter Gøy. Den hjemme og har det greit der. Men det kommer en ny stjerne. Og Marit presenterte her for et par dager for meg. Hun heter Fri, hvit og... bokstavlig talt fri. Hva kan du fortelle om den siste ballen? Jeg tenkte å ta henne med på dog run etterpå, fordi vi har det veldig, veldig morsomt. Jeg veldig stolt av henne, og så jeg veldig flau av henne, for hun finner på så mye tull hele tiden. Men hun blir litt bedre for hver dag, akkurat som hun trenger den her... Nei, jeg liker det. Hun har masse initiativ og helt hemmingsløs. Fantastisk bikkje. Fantastisk bikkje. Jeg skal ikke si som hun så eier, eller heier som hun, men det noe felles her, tror jeg. Ja, og så må vi oppfordre til å være med og løpe dogrun. Dogrun, veldig viktig, veldig moro. Masse bikkjer her i dag, så vi håper å se alle der nede. Det fantastisk. Det løpes over Glomma, over noe litt vaklete hengebruer som dønn sikre, men det litt skummelt. Og det kommer til å bli dogrun veldig, veldig mange steder videre. Og det kan hende, vi kan vel avsløre det litt sånn nå vi har skrevet det, men vi har ikke sagt det. Det ligger veldig an til at det kan bli et lite dogrun i Valdres også. Ja. Det hadde vært veldig gøy. Det tror jeg det ville fungert veldig bra. Ja. Og for oss som kan kalle oss bladfyker, så er selvfølgelig vi utfordrer en viss redaktør i en viss avis, og fornavn Ivar, og han har noen sånne svarte og hvite sofa-bikker han går tur med innimellom. Hender han jakt litt også. Vi må få med Ivar også. Hva med deg? Ja, katt. Jeg skal ta med katten. Pusa skal bli med. Det er første katten i Norge som har vært på dogren. Den var med her, og den var fra Dokka. Det var om fredagen, og Pus, hun blir med. Ja, det bra. Det bra. Da har vi Ivar med noen svarte hvite bikkjer, og jeg med Pus, dogren, Fagernes. Vi gleder oss. Yes. Marit, takk for praten. Vi skal gå videre og kikke litt. I like måte. Hva du har blitt mest fascinert av her, for å si sånn? Jeg har prøvd å holde meg litt unna bodene, da, for jeg skal ikke være på shoppingtur. Men jeg er veldig fascinert av alle de firbeinte, så jeg smelter når det kommer sånne fine firbeinte forbi. Fantastisk. Du, vi går videre, Marit. Takk for praten. Lykke til. Takk for praten. Da skal vi gå bort og ta en prat med en... av de virkelig unike karene på... de nordiske jakt- og fiskedagene. Han står her og selger spekmat, og Han borte, han selger den der. Nei, gå borte og Linda. På to år, hvem pølser du selger mest da? Nei, jeg selger ikke pølser, jeg. Nei, du bare gir bort. Nei, bare gi vekk. Det har jeg gjort hele livet. Her er kurv fra Valdres. Det er... ja, stort sett det som er, og det... Hva er bestselleren da? Det kjører på mer enn det gjør. Nei, det vil jeg ikke si. Nei, da går vi videre. Nei, sa du, det er ikke en etter. At du får igjen noen penger hvis du har skutt en går skutt en rev og så videre, og så får du litt rand der, og totalt kan du få igjen underkant en tusenlag for en måte som hvis du behandler det pent. Så det er verdt å ta med seg. Så det er litt fristere for unge gutter som prøver det, unge jenter også, for å prøve seg litt på fangst. Så, nå er det foredrag om fangst, og... Det er tydeligvis mårjakt og mårfangst og mårfeller som vises. Ikke bare for mår, minkfeller også, til utenom som foreningen disponerer, som man kan få låne for de som ønsker det. Så jeg oppfordrer foreningen til å kjøpe noen feller, hvis man ikke har gjort det før, og kjøpe noen feller, og så la medlemmene få bruke det. Og da må det brukes.
som de jakt- og fiskelagene har innhjemt seg for. Da skal jeg prøve å få tak I kameramannen din. Jakt- og fisketorget. Han står... Sjekk av feller. Regelen på det til nå en demonstrasjon hvordan man setter opp jaktskiven. En gang I uka, for sjekk til fellene. Bedre skjønspillingen nå. Noen ganger så pleier jeg ikke å gå helt opp til fella for å sjekke. Brudepar. Snakkes de alle veier og retninger her. Og vi skal gå målrettet bort Norges jeger- og fiskeforening I Hedmark. Og du heter? Andreas Frøsland heter jeg. André, hva det du står her og gjør? Jeg står her og prøver å fortelle hva vi gjør for noe I ungdomsutvalget I NJFF Hedmark sentralt. Her henger et dødt dyr I taket bak oss, det en mår. Det en mår, ja. Så her det jo da et foredrag om mårfangst, og han driver med feller. Så han driver og viser hvordan man flår en mår etter hvert. Så ganske spennende. Ja. Men fellefangst, det noen aldersbegrensning når man kan begynne med det I alder ungdom? Det vel som med jegerprøven ellers. Så det jo, skal du ut alene så må du være 18 år, men du kan vel være med på opplæring fra du jeg litt grann usikker om det 14 eller 16, men det vel sånn som vanlig jaktpraksis her. Hvordan rekrutteringen I Hedmark på, til jeger og fisk? Jo, den forholdsvis stabil. Vi driver prøver å jobbe med å få den oppover. Da. Og mitt verv jo å prøve å få med de unge, spesielt. De jo vår fremtid. Så... Vi sitter her på YouTube. Ja, det bra. Så jeg håper dere ser på. Og vi prøver jo da også å få med oss flest mulig av de unge. Og vi har jo, lager jo en aktivitetskalender hvert år. Hvor vi får til arrangementer og både jakt og fisketurer og prøver på den måten også å få rekruttert dem til å starte med sportsfiske, starte med jakt. Det de skal jo tidlig krøkes, som god krok skal bli, så vi prøver også å få med oss barn og unge altså ned til barnsbena at de klarer å gå og så prøve å få indoktrinert dem litt, da, for å si det sånn. Så, og det en veldig givende verv å ha, må jeg si. Snakket akkurat om det sammen med jegertvillingene. Vi gikk for å finne hvem som klarte å slå ihjel flest mygg ute. Det var der vi skulle starte, fant vi ut. Og det vel noe I det, det må begynne I det små. Må begynne I det små. Og så personlig også så vet jeg at det var faren min som tok meg med på den første fisketuren da jeg var 5-6 år gammel. Og etter at jeg var med på den turen så var det gjort. Da var jeg liksom hekta. Da var jeg avhengighetsskapende. Sterkt avhengighetsskapende, og da var jeg fiskesyk, og jeg vet ikke, jeg tror moren min var ganske fortvilet et par ganger, for jeg snakket meg ut, jeg fikk jo ikke lov til å dra alene på fisketur, men jeg gjorde jo det for det da. Så. Her på de nordiske jakt- og fiskedagene på Norsk Skogmuseum, så det et eget fisketorg ute på Prestøya. Der det fiskedam med masse svær ørret som sluppet. Barn kan fiske gratis, og det foredrag. Man kan steke egen fisket fisk, man kan følge rusopptak, og man kan få forklaring på de 28 slagene med fisk som her på Norsk Skogmuseum I akvariet I kjelleren. Jeg forelsket meg I arten flire, som en typisk god norsk fisk. Jeg har ikke peiling på hva han gjør og hva han spiser. Han skal være I Nordre Øyeren, men det et kult navn. Flire, har du fisket flire? Jeg har fisket flire. Hvordan var det? Nei, det var I forbindelse med en konkurranse. Jeg driver og flyr litt på fiskekonkurranse på vinteren, spesielt da, på Mormyrska stevner. Og ja, det ligner jo litt på en mort, men den har ikke oransje øyne. Den litt større øyne, så jeg pleier å si at... Den går dypt. Ja, ikke nødvendigvis litt avhengig av hvor han befinner seg og sånne ting, men vi pleier å si det sånn at for å kjenne en arten så kan du prøve å tenke at du kan flire av en fisk med store øyne, fordi flire har veldig store øyne. Okay. Flire har store øyne. Yes. Ja. Det bra. Jeg har lært såpass at fisker med store øyne, de jakter dypt og de kan jakte I mørket, og da kan det vel kanskje ha litt gromset der flire da? Ja, det en som karpefisker flest ofte, at de kan trives I litt mudrette vann. Litt mudrette vann. Mm. Kom til Norsk Skogmuseum her på Elverum. Du slipper inn, og det billetter og greier, og kjelleren og masse akvarier og greier. En fisk sover om dagen og våkner natta, det vet jeg også. Det var en malle fikk jeg beskjed på, var det ikke sånn? Ja, I Norge så har vi jo lake, da. Lake, ja. Som en typisk kaldtvanns- og mørkets fisk her I Norge. 28 fiskeslag I kjelleren. For det ikke bare jakt og kuler og krutt og hagle og smell det handler om. Det handler like mye om fiske, det å være ute og bruke norsk natur. Helt klart. Helt klart. Mm.
Takk for praten og lykke til med rekrutteringen din. Takk for det. Takk for at jeg fikk prate. Da skal vi gå videre, og så skal vi se om det dykker opp en kar som vi pratet. Han var ikke der. Hvor det han, Erik? Her står vi sammen med en skogens mann som koker kaffe på Svartkjellet, solbriller i skyggen, og capsen fortsatt rette veien. Velkommen, hva du heter? Jeg heter Håkon Skaraberge. Skaraberge, hvor du fra? Jeg kommer fra Glommenskog. Ja, og Glommenskog, det Det et skogeierandelslag som går fra Røros og ned til kysten i Østfold. Langs Glomma. Langs Glomma. Hvor mye tømmer, eller hvor mye skog, mange kvadratkilometer skog det? Nei, det et spørsmål jeg absolutt burde kunne svare på, men det litt vanskelig, men vi omsetter årlig rundt 2 millioner kubikmeter. Det fløtes ikke, det kjøres ut? Det kjøres på bane og bil. Så vi kjører jo omtrent alt massevirke går på jernbane ifra Hedmark. Østfold og Akershus, så kjører vi mye på bil rett inn på fabrikken. Men 90% av massevirke går til Karlstad-industrien i Sverige. Og der blir det til? Da blir det til kartong stort sett. Stora Enso jo en ledende kartongprodusent, så hver tredje kartong i verden som står Tetra Pak på produsert i Karlstad, og en femtedel av virket norsk. Tetra Pak, vi snakker melkekartonger? Ja. En femtepart? Nei, hver tredje. Hvem den typiske tømmerhoggeren i dag? Det, skal jeg være litt frekk her, det en gjeldslave som jobber 12 timer i døgnet, og den 13. Eller 12 timer i døgnet for å betale hoksmaskinen til banken, og den 13. så har han til litt smør? Nei, den typiske tømmerhoggeren i dag, han har endret seg litt. Han nok plass mellom 35 og 45. Har 3 til 6 ansatte, og jobber mye. Han jobber nok kanskje 10 timer, men det jo høyteknologisk utstyr. De håndterer jo tømmerverdier for mange milliarder kroner i året, totalt sett bransjen. Så jeg vil påstå at tømmerhoggeren, han har jo vært uglesett, har vært sett ned på i samfunnet i mange år, men i noen samfunn så er det det. I dag så er det en høyteknologisk bransje som du gjør like mange avgjørelser som en jagerflypilot hvert sekund i løpet av dagen. Ja, for det vi snakker om, det disse svære, digre hoksmaskinene som mange mener raserer landskapet, noen mener det tilfører landskapet, og noen vil gjerne ha tilbake tørr øksehogg, og noen vil ha tilbake noe avdanket krigsseil med motorsag og spritflaske. Hva skal jeg si, denne her høyteknologiske utviklingen, hvor ender det hen? Nå tror jeg vi kanskje på toppen, altså vi klarer ikke å hente så mye på teknologi og produksjon nå, det mer sånn små detaljer, men det sitter jo et verktøy som kan beregne tømmerstokkens verdi på få sekunder. Og ja, det er et datasystem som ingen av oss har på kontoret i hvert fall. Jeg ser du har noen greier ved siden her, skal vi gå og se på det? Ja, du skal beholde mikrofonen selv, og så skal du få ta i omvisning på den. Skal du gjøre det? Ja. Skal jeg holde brillene dine? Ja, dette jo en stor sluttavvirkningsmaskin fra Komatsu. Og den i framkanten her så sitter jo aggregatet, det jo det som opparbeider virke. En mathastighet på 5-8 meter i sekunde med tømmer. Og denne her bruker vi da til de store flatehogstene. Så det 8 hjul, det vil si at det er boggy foran og bak.
Vekta på denne maskinen slik han står nå omtrent 22 tonn. 22? 22 tonn. Og på en bra dag så opparbeider denne maskinen mellom 200 og 300 kubikmeter på et vanlig skift. Ja, men du, bare sånn, en mann han klarer kanskje 10 kubik på en dag? En god gammeldags tømmerhogger, han klarer 30 kubik, da er du god. Da er du god, ja. Ja. Og på riktig bra skog med denne type maskin så kan vi klare å hogge 3 ganger så mye i timen som en mann gjør på en dag. Det er fantastisk. Og så hvis du ser, nå har vi stengt den for anledningen, men inne i hytta så sitter det jo da en skjerm ganske sentralt i føremiljøet, som det kommer opp lengde diameter på treslaget, og så trykker jo da maskinføreren på sagtømmer, som det som sitter i rota, eller spesialtømmer, og så kommer det opp den best betalte lengden for skogeieren, kommer automatisk opp i displayet. Så maskinføreren, han har en viktig jobb, det å kvalitetsvurdere virke visuelt, og resten så det maskinen som ordner. Inne her så sitter den med GPS over området han skal avvirke, 5 meters nøyaktighet. Han har prisliste for opparbeidelse av virke, og han har arbeidsordre over hvordan jobben skal gjøres. Alt ligger digitalt inne i maskinen. Vi jobber natt og dag. Nei, som regel nå så går de fleste maskiner enkeltskift. Det den beste økonomien. For de som vi ser på toppen av den her, så skal dere få en historie. Om den er helt sann eller ikke, det skal jeg ikke ha sagt, men jeg fikk en av en kar som kjørte en slik hogstmaskin nede i Vestfold. Og i Indre Vestfold, der var det hogst, og det lyser godt opp når dette er vinterstad, det er mørkt klokka 4. Og han drev og hadde rigget seg til på veien der, og skulle opp på henger, og det var liksom han sto på veien da, så dette lyste jo rundt 360 grader. Det ser jo litt rart ut, det lyser voldsomt, men mannen han kom nå, og det han ser, det en UFO. For det ligner litt på en UFO, dette her lyser alle veier. Og sjåføren, han var brennsikker på at dette var ikke noe UFO, for UFO, det fantes ikke. Så han ga bondpinna han og kjørte rett i hogstmaskinen. God historie, om han er sann eller ikke, det vet jeg ikke, men det smalt godt. Ja, nei, de kan se litt fryktinngytende ut i skogen hvis du kommer på dem langs veien, men det er nødvendig å ha lys for å drive i natta da du skal kvalitetsvurdere da 5 meter i sekundet med tømmer. Hjertelig takk for praten. Lykke til med tømmeroksen. Takk for det. Ligge med deg. Det skal du få. Takk. Det var voldsom redskap, Kim. Her det folk og unger og noe for alt og alle. Nå nærmer vi området med mat og kortreismat og sånne ting. Vi skal ta en tur bortom det og se. Vi har DNT, de har vi vært forbi. Partien på plass, og Trygve Slagsvold Vedum besøkte oss i går. Arbeiderpartiet, de har fått pampebesøk i dag. Hvor selvaste Knut hen? Han var oppe på Båløveplassen her for kvarter siden. Ja. Så han er nok litt rundt og snakker med folk, vet du. Ja, vi får ikke tak inn. Jo, vi får tak inn... Det kan jeg ringe til. Vi kan prøve. Vi prøver. Ja, jeg prøver å få tak i det, så kommer du tilbake gjennom. Jeg er her. Da skal jeg snakke med to karer. De er helt unike. Det er... Kom nærmere. Vi har først en telemarking som jobber i Larvik og bor i Skien, og du heter? Dag Andersen, Hans eller Maskiner. Og så har vi en... Therese Joag kjenner de fleste. Dalsbygdas store datter, men den store sønnen, bokstavlig talt, han står her, og du heter? Rolf Egil Krog. Rolf Egil, du kan mer enn de fleste. Skal vi gå inn i bua di først? Ja, det må gjøre ikke det, for nå har vi pratet om da. Vi får snakke litt her, tror jeg. Ja, det kan vi gjøre. Hva det du driver med her inne? Jeg prøver å selge en del beltspenner og belter, da. Det er jo egen produsent. Nei, det kan vi ikke si.
Det ligner mye på telesølvet, men det er et gjennombrutt motiv. Og med norske ostøvler og norsk design på skaftet. Gjennombrutt. Pluss at vi driver og lager en del vanlige brukskniver. Ja. Har du en brukskniv å vise meg? Ja, vi har jo litt forskjellig her. Det har gjemt innerst, for det er så fint at det er, dette her er godt gjemt, men ja. Det er jo fantastiske ting du lager. Det er jo litt spesial kniv her. Så det får sett det. Det er en ørret, og så er det smil og blad selv. Nei. Kjøpe blad, det blir en helt annen profesjon. Så der er det flinke smeder og sånt som... Dette er jo nesten et fileteringsblad. Ja, ekstremt tynt og faktisk litt bøyelig også. Spesielt for fisk da. Sammensatt skaft der, så er jeg. Ja. Det virker jo sånn, men her har jeg brukt gullregn i skaftet, og det er spesielt med at det ytterste delen av stammen er lys, og kjernen inni er mørk da. Prøve å utnytte den. Det er en annen som prøvde å lage noe sammensatt greier her. Det ble ikke helt bra, men det som ble bra, det var blad, for det slipa Knut. Og nå har jeg brukt den enda, men ja. Vi barberte bort. Vi kan ikke vise det på offentlig. Nei. Vi kan ikke det. Men det, altså, det går an. Vi svinger innom. Ja. Er det opptatt? Ja, vi er i opptatt. Vi får svinge innom i Dalsbygda, og så får vi forklaringen. Ja, ja. Jeg tror vi gjør det. Går an det. Da skal vi se, da skal vi bare legge mikrofonen litt grann her. Der. Hva vi mener? Tida ble... Og vente, det er beste tid i dag, og beste tid totalt. Ta og snu litt da. Han hadde noe å vise her nå i stad, men nå har han tatt det fra hverandre. Altså, du har klart det, det vet ikke jeg. Nei, nå var den plutselig i fire deler. Nå har vi den i fire deler. Ja. Vi snakkes nærmere. Takk, takk. Ja, vi tar det. Vinneren var klar for å snakke. Så neste kan sette deg i gang. Her satt deg lita jente med lita jente, lita dame, stor dame med strikkestøyet. Sett deg du. Med strikkestøyet sitt. Hva er det du heter? Jeg heter Anne Merli. Hvor bor du? På Algarheim. Hva gjør du her på messa? Jeg stiller ut ifra vevstua, for jeg produserer vevduker, løpere, skjerf. Dette har du laget slag for slag? Ja. Hele bua? Hele bua, og hele den bua. Fantastisk flink du er da. Takk. Det er produkter i lin og bomull, og jeg leverer til forretninger stort sett over hele landet. Dette er jo, det er jo dagsvis arbeid. Jeg vever industrielt. Jeg har en industrimaskin som jeg vever på. Skal gjøre det. Vi er på de nordiske jakt- og fiskedagene, og her inne så sitter The Nerds, for å si, når det gjelder fiske. Det er fluefiskerne, A-laget, Eliteserien, altså de som virkelig er dedikerte og som offrer familie, hjem, fritid, penger, alt for å love å få binde fluer. Stemmer det jeg sier? Ja, det stemmer. Det stemmer. Vi har ikke familie. Nei. I hvert fall er den veldig kort. Neida, det er ikke så gærent. Hva er du heter? Henning. Henning Moen. Henning Moen. Og ved siden av oss sitter? Runar Nikolaisen. Runar? Ja. Ja. Henning, kan du binde en flue for oss, som vi kaller langs veien flua? Kan vi gjøre det? Ja, det blir veldig kjapt da, skal vi få til det. Men vi kommer tilbake, vi, men du kan bare fortelle hvordan du starter. Jeg må starte med å finne en krok. Ja. Det hjelper. Så vi må finne en krok, og det må vi jo lete litt etter da. Skal vi se. Jeg tar en liten prat med Runar mens du finner krok. Runar, hvor lenge har du bindt flue?
Nei, jeg har nok begynt igjen 12 år nå, tenker jeg. Tok kurs åt en Henning. Og hvorfor begynte du å binde fluer? Jeg har alltid vært interessert I fiske, helt siden jeg var liten guttunge, sammen med en bestefar oppe I Åsta, egentlig. Og så ser jeg det gått slag I slag, egentlig. Ryktet sier at det går I bikkjehår, hanenakker, hårbørster, oppvaskkluter, name it. Kan du fortelle litt om det du plukker med deg? Ikke alt rundt. Ja, det stemmer det. Jeg litt glad til å bruke litt sånne ting som vi kan finne I hobbybutikker og nødvendigvis ikke beregnet til fluebinding da, som kan bruke. Støvkoster og katta til mutteren og... Det går jo flue alt sammen. Ja, det gjør det. Moro. Skulle jeg sagt, hva det grunnleggende man må passe på når man skal binde en flue? Nei, det jo ikke sånn som på tørre fluer, sånn som her. Så smått som det her. Så det å ha riktig mengde med materialer. Må ikke være for å få litt lys på nå. Ja. Ser vi den flua? Ja, cirka. For tørrfluer det fort gjort for at det kan bli for mye materialer, så blir det bare en sånn tjukk klump, egentlig. Men du, hva forskjellen på en tørrflue og en våtflue? Det skal til vanns alt sammen, skal det ikke det? Skal til vanns. Tørrflua, den flyter oppå, imiterer gjerne et insekt, en døgnflue eller vårflue går litt under. Det som greia, det også et klokt sitat innen mediebransjen, det å servere flua. Og det er fra fluefiskemiljøet. Kan du fortelle hva det går ut på? Det at... Langs veien, ja. Jeg på vei langs veien nå. Ja. Og da... Hvilke lakser er du trives best I? Hva sa du? Hvilke lakser er du trives best I? Nei, trives best I. Det jeg mye gavla. Jeg det, men den beste jeg I er Lærdal. Ja, det det. Så nå skal jeg lage en flue som passer litt sånn til høstfiske I skomringa mot mørket, så det blir sånn langs veien til mørket. Ja, ja. Det blir. Det går denne på ørret, eller hva den går på? Dette helt til laks. Dette til laks, ja. Jeg kan fiske ørret med? Ja, da, det kan du gjøre. Det går. Så får vi se. Da skal vi følge bindingen av de litt, og så skal jeg gå og se om jeg klarer å huke opp et menneske til. Skal vi si takk til dere to så lenge? Tor Einar Linholt, han sitter her med fargerik samling med diverse, jeg skulle sagt kjøkkenutstyr, eller om det fra en frisørsalong, eller hvor du har finnet dette rare greiene her, Tor Einar. Kan du fortelle hvem du og hva du og hvorfor, og de tingene selv? Ja, nei, jeg heter Tor Einar, og bitter gjeddefluer, viser frem gjeddefluer, gjeddeutstyr. Mm, det stort sett det. Hvor du bor hen? Jeg bor på Løten. Og fisker gjedde I? Stort sett Hamar, Åkersvika, Rokersjøen, forskjellige plasser. Og det kun gjedde vi snakker om? Nei, jeg fisker ørret om sommeren, og så fisker gjedde om våren. Mm. Og da fisker du gjedde med disse kreasjonene her? Da det kreasjoner der, ja. Men du, hva dette her består av? Det består av... Det to kroker? Ja, det to kroker. En hovedkrok, og så det en mindre krok inni. Som jeg har byttet opp på veier. For ekstra krokehjelp. Det for en sikkerhet. Så ikke gjedda skal bite ned eller rive ned? Ja, enten for å få gjedda. Men hvor bitevillig gjedda på dette om morgenen når det står der I siver? Nei, det egentlig veldig bra. Veldig populært med fargerike fluer på våren. Det det. Det noe trend I gjeddefluebransjen? Det jo mer og mer på tur. Det blir mer og mer populært. Det Spesialisering? Ja. Så det blir mer og mer til det. Det ganske nytt enda. Hvor mange dere som har sittet og bindt fluer i nordiske jakt- og fiskedagene? Det mange vi Nei, det jeg ikke sikker på. Det 12-13 sekunder, ikke? Ja. Som binder litt forskjellig, viser frem forskjellig teknikk. Selger det fluer, eller det bare for å vise frem? Nei, det stort sett for å vise frem. Hvor mye koster det fluer vi skal kjøpe ute I butikken?
Er gjeddeflue? Nei, den ligger på 100 kroner pluss. Varierer litt på materiell størrelse. Tor Einar Lineholt, han finner du på nettet hvis du skal fiske flue, og det er Facebook, og han har masse greier, og han har mye fluer på gjedde. Nå skal vi gå bort til langs veien flua, skal vi se hvordan det går med den. Og Henning, han binder og surrer og binder og... Hvilke, hva er det du har puttet i den flua her nå, Henning? Hva sa du? Hva er det du putter i flua? Nå putter jeg litt... Jeg har lagt inn en kropp da, med litt gulltinsel og litt sølv. For å prøve å trigge litt laks, så har jeg lagt inn en liten sånn oransje tutt der. Og så må vi ha litt fjær, litt hønefjær. Det går jo at det er litt fort for seg, men dårlig. Og så en liten undervinge da, med oransje. Til den elva denne her er beregnet til, litt mørke elver. Da bruker vi ofte litt oransje, selv om det finnes unntak der også, men vi bruker litt oransje. Begynner å nærme seg litt. Jeg synes du er fryktelig nøye og fryktelig flink. Takk for det. Hvor lenge har du drivet med dette? Ohoi. Jeg begynte i sånn 15 års alder, og siden har det bare fortsatt, for å si det sånn. Så jeg driver mye med det. Det blir noen fluer i løpet av en sesong. Lager du fluer for eget bruk, eller er det til salg? Nei, det er litt begge deler. Jeg steller fluer også, men jeg bruker jo til eget bruk, ja. Jeg fisker mye og i det hele tatt. Jeg gjør det. Er dette en tørrflue, eller er det en våtflue? Det er en våtflue. Det er en våtflue. Som går ned i vannet. Den skal gå ned i vannet. Det skal den. Har du noen navn de her i verktøyene dine? Ja, det er en tråler. Smålig tråd. Den jeg brukte her, det er en knuteavslutter. Så det er litt sånn saks. Oi, saks da. Så det er enkle verktøy. Sånn sett. Sånn. Da skal vi snart avslutte, men før vi gjør det så skal dere få se mer til langs veien flua til Henning Moen, og det går sikkert an å bestille noe, Henning. Vi har en Facebook-side vi skal legge under her. Ja, da, det går an, det. Det går an, det. Kan du lage et par til, ja. Du lager et par til. Det går bra. Supert. Da sier jeg takk for praten så lenge, og så lykke til med fiske, og så får du ønske lykke til med flua di. Jo, takk for det. Da tror jeg vi runder av fra de nordiske jakt- og fiskedagene i denne sendingen. Den har vært lang. Men vi er tilbake klokka 4. Vom Doggren. Start precis klokka 4. Vi starter streamen klokka 15:15 på. Og det er nettsida langsveien.no som produserer for Vom og Hundemat. Og følg oss igjen klokka 16:45. Roy Myland, takk for seg. Takk for å følge oss. Er du ferdig?